Min kone og jeg skulle aldri begynt på synkronsvømming. Det var hun som brakte det på banen. Jeg lå på sofaen i stuen, kun iført min halve dress, det vil si bukser og seler. Det var nemlig første nyttårsdag, og vi hadde hatt gjestekvelden før, ikke mange riktig nok. Bare vindskriveren, vinkelskriveren og bartskjæret. Vi kalte dem for det, for hyggens skyld. Deres alminnelige titler ble på den måten løftet opp fra hverdagens strev. Og ingen andre fikk kalle dem for dette. Disse som vi regnet for våre beste venner, vår krets, selv om vi så hverandre sjelden, ja, som oftest bare nyttårsaften, på denne festen som går på omgang, og i år hadde det altså vært vår tur til å holde den. Hvorfor ligger du på sofaen, spurte hun. Fordi bartskjæreren ikke ville gå, og da han endelig hadde gått, ville jeg ikke vekke deg. Men Oscar var jo den første som gikk, og han kom dessverre tilbake, da de andre hadde gått og du hadde lagt deg. Hadde han glemt noe? Han hadde fått seg en rakett i baken da han var på vei gjennom Frognerparken og ville at jeg skulle stille diagnosen. Og det gjorde du. Selvfølgelig. Frakken hadde heldigvis tatt av for det verste. Nå har han i hvert fall glemt noe. Jeg rettet meg opp og skjønte hva han mente. Oscar Stock, den han bare brukte på nyttårsaften, med sølvbeslått håndtak og finurlige norrøne utskjæringer, sto ved døren. Vi får huske å ta den med neste år, sa jeg. Min kone begynte å rydde i flasker og glass, ikke at det hadde vært hæla i taket, slik var vi ikke, men noen spor setter man jo, uansett hvor stille festen er. Klokken var over 10. Det var altså da hun brakte dette med synkronsvømming på bane. Jeg synes vi skulle begynne med synkronsvømming, sa hun. Akkurat slik sa hun det. Jeg synes vi skal begynne med synkronsvømming, som om det var det mest alminnelige og liketille man kunne si. Jeg satte meg opp, løsnet selene og prøvde å ta dette pent. Om det ikke var tidlig på morgenen, så var det i hvert fall svært tidlig på året. Synkronsvømming? Vi gjør jo aldri noe sammen lenger, sa hun. Jeg trodde synkronsvømming bare var for kvinner. Det finnes herrelag også. Men da gjør vi ikke noe sammen, hvis vi skal være på hvert vårt lag. Og så finnes det blandet lag. Dessuten er det ikke sant at vi ikke gjør noe sammen. Vi hadde for eksempel fest i går sammen. Og du sover her, mens jeg sover der. Min kone pekte mot annen etasje hvor soveværelset vårt lå. Som om jeg ikke visste det. Nå syntes jeg hun ble urimelig. Jeg ville ikke vekke deg, gjentok jeg. Sikker på at Oscar hadde fått en rakett i baken, og ikke bare ville ha en konjakk til. Han hadde rifter rundt anus og svekkede ringmuskler, sa jeg. Nok, sa min kone.